Kost-nytte-vurderinger er viktig i forhold til begrenset summidler som kan brukes til disse viktige formålene i forhold til forebygging. Undertegnede har stilt noen spørsmål til statsråden angående denne damsikkerhetsforskriften som trådte i kraft 1. januar 2010 og manglende kost-nytte-vurderinger der. Aktørene i bransjen mener at de utbedringer de må gjøre på dammene kan sammenlignes med om vi har et midtrekkverk på E39, og at du legger på et par centimeter på et allerede eksisterende midtrekkverk. Og dette er altså da investeringer til mange milliarder kroner de er pålagt å gjøre, uten at det da er foretatt en kost-nytte-vurdering. Og anser statsråden det som en fornuftig forvaltning av samfunnets midler? At den bruker så mange milliarder på et så begrenset oppgradering av dammene? Damsikkerhet er et stort og et viktig tema, omfattes ikke direkte av denne meldingen, men jeg vil likevel knytte noen kommentarer til det som er mindretallets merknad. Og hovedpoenget er at det blir ikke foretatt noen kost-nytte-vurdering for disse sikkerhetskravene ettersom forskriften ikke hadde til hensikt å skjerpe kravene. Det vil si at det finnes også slitasje, ny kunnskap, setninger, etc. knyttet til eksisterende dammanlegg. De pålegg som har kommet er hovedsakelig knyttet til at man skal opprettholde den standard, de sikkerhetsvurderingene som allerede ligger til grunn. Det vil jeg mene er fornuftig. Jeg vil i alle fall mene at det motsatte er ufornuftig. Det er rom for flere replikker, ja. Jeg registrerer at det ikke kommer videre på det spørsmålet, men jeg håper at statsråden også ser at når det gjelder forskrifter, at det kan være fornuftig å ha kost-nytte-vurderinger i forhold til forskriftsdelen. Mitt spørsmål går i forhold til dette med skred. Statsråden var inne på i sitt innlegg betydningen av å forbedre snøskredvarslingen. Nå er det dessverre også sånn at når det gjelder forskningsmidler til snøskredforskning, så har disse midlene blitt redusert. Og det står i kontrast egentlig til utfordringen med snøskred. Så mitt spørsmål til statsråden er om han ser behovet for å trappe opp midlene til forskning på snøskred. Statsråd Borten Moe. Det er sånn at representanten har rett i på generelt grunnlag at bevilgningen for 2012 er noe redusert fra 3,5 til 3 millioner kroner. Men fremdeles så er det sånn at vi bevilger i overkant av 3 millioner kroner til snøskredforskning. Dette er viktig for oss, og det er et fagfelt som vi vil ha fokus på fremover og ønsker å videreutvikle. Så er det også viktig å, mener jeg, tegne det totale bildet, og det handler jo om en vesentlig opptrapping innenfor snøskredforskning og snøskredvarsling, der det nå er etablert en egen nettside, der folk kan gå inn og se om det er rasfare i de områdene man har tenkt å bevege seg. Det arbeider vi kontinuerlig med å forbedre, både kvalitativt og kvantitativt. Jeg har stor tro på at det kan bli et nyttig og viktig hjelpemiddel for alle som ferdes i dette landet i fremtiden.